har verdens fineste seljefløyte laget av rogn. Her er rogna jeg har valgt ut til å prøve å lage fløyta. Seljefløyte kaller vi det. Og selje er fint, men rogn er også bra. Denne her har en rett og fin stamme. Da skal jeg prøve å lage fløyte. Her er den litt skeiv. Men her satser vi på da. Og saken er den altså, at jeg har så mange gode minner til fløyte fra da jeg var liten. For da satt faren min og laget fløyter til oss. Etter det har jeg jobbet mye i barnehage og drevet med uteaktivitet her. Og der er det alltid stas å lage fløyte. Så vil jeg gjerne at flere skal lære seg å lage fløyte da. Sånn at vi kan holde denne tradisjonen ved like. Nå må jeg lage et lite munnstykke her først. Så når du er barn og så skal vente på at fløyta blir ferdig, så kan det være litt kjedelig. Derfor fortalte faren min meg eventyr mens fløyta ble laget. I eventyr har jeg hørt at går igjen hos andre som lager fløyte, og jeg har inntrykk av at det er litt forskjellig på hver som forteller det. Så det du får høre i dag, det er min versjon i dag. Sånn. Da er munnstykket her. Og så er den rett og fin ned til hit. Så da tar jeg av barken her nede. Jeg gjør det riktig. Så jeg lager et lite kutt her. Lager barken der. Sånn at jeg ser hvor lang fløyta skal være. Det blir spennende om det er nok sevje i tre da. Så jeg har altså gått fra at den i går var bare knopp oppå på kvisten, til at den i dag var blad. Da er det viktig å ha et hull her. Da må jeg lage det. Neppa her. Lage et hakk. Neppa her lager jeg et hakk. Her skal liksom luften lage lyd. Nå er det ikke lenge før det blir eventyr, altså. Nå kan du glede deg. Sånn. Og nå må vi ha et eventyr her. For det var en gang en gris. Nå skal jeg nemlig få den av her. Og da må jeg vite den. Det var en gang gris. Nå vet jeg den litt der. Vi har gjort den her litt kortere da. Og den grisen, den var drittlei av å ligge i skyller og rask og ete boss. Jeg hadde lyst til å få det litt bedre her i livet. Det er en del som har lyst til. Så den fant ut at den skulle dra til kongens gård. Da gjør du den våt. Så snur du kniven, og så banker du. Og den grisen hadde altså tenkt seg til kongens gård. For der kunne få erter og flesk og ligge i silkeseng. Og det var mye bedre enn skyller og rask å ligge i boss. Men i likhet med meg, så var den grisen litt sånn glemsom. Så den måtte lage seg en huskeregel, sånn at den kunne huske det helt til den kom til kongens gård. Så da må alle dere barna som er med å lage seljefløyte, være med å hjelpe grisen med å huske. Så da skal vi si erter og flesk og ligge i silkeseng, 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 erter og flesk og ligge i silkeseng. Og nå må dere bare fortsette å si det hele tiden, mens jeg gjør litt andre ting. Ligge i silkeseng, Hvis dere glemmer det, så skal jeg hjelpe dere. erter og flesk og ligge i Sånn, silkeseng, ja.
Erter og flesk. Det er bra når dere er flinke. Og så, mens dere gjorde det, mens grisen gikk der og sa erter og flesk, så kom det en rev. Og reven hadde lyst til å lure den der dumme grisen og lage litt spik. Så den begynte å si sånn: skyller og rask og ligge i boss. Skyller og rask og ligge i boss. Skyller og rask og ligge i boss. Da kan du jo tenke deg hva reven tenkte på. Tenkte å lure. Nå prøver vi å dra den av, men den må nok banke mer. Den sitter fast ennå. Det her er liksom kluet for om vi får det til eller ikke. Om den svar, sier Tove. Det er ikke et ord jeg er vant til, men om barken slipper grenen. Så da får vi fortsette å gå, da. Det var lang vei til Kongens gård. Det var langt herfra, tror jeg. Husker dere hva dere skulle si? Erter og flesk og ligge i silkeseng. Utrolig hukommelse dere har, altså. I silkeseng. Erter og flesk. Det har reven også. Flesk og ligge i silkeseng. Erter og flesk og ligge i silkeseng. Skyller og rask og ligge i boss. Skyller og rask og ligge i boss. Skylle i rask og bugge. Erter og nei. Skyller og rask og ligge i boss. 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 Jeg er spent på hvordan det går når vi kommer til Kongens gård, altså. Nå må jeg bare si. Nå slapp jeg den. Nå tar jeg forsiktig og drar den av her. Nå måtte det gå. Erter og flesk. Ja. Ørret og poteter. Så kan du si det at da var kanskje grisen kommet fram til Kongens gård. Og så banket den på porten, da. Og så sa kongen at det var vil du her? Jo, jeg vil ha erter og flesk og ligge i silkeseng. Erter og flesk og ligge i silkeseng. Ja, da klarte grisen det denne gangen her. Da fikk en erter og flesk, og så lå den i silkeseng. Og det er jo like spennende hver gang da, ikke sant? Nå har vi den der, og denne her. Her skal vi blåse. Ingen lyd foreløpig. Da må vi lage et luftehull. Ser du her? Vi må lage et luftehull her. Og skjærer vi her. Et luftehull. Håper at det blir passe. Hvis ikke så må vi fikse på det etterpå. Og så kutter vi av den lille tuppen. Det er ikke alle som gjør, men det gjorde faren min. Det pleier å virke når jeg gjør det. All takk til faren min som gjorde det, altså. Tusen takk for at du lærte meg det her. Det har jeg hatt veldig mye glede av. Veldig mange unger som har blitt glad for det. Og veldig mange ganger jeg har blitt glad for det. Da tar jeg av den. Jeg må ta litt mer av først. Sånn, ser du, jeg spikker den godt av. Så kan jeg brekke den av. Pusse litt på enden her. Når det gjelder kniv og unger, så er det veldig fint å la ungene få prøve med kniv, men ha en kniv som har en stopper her. Speiderkniver har det. Vi fikk prøve det da vi var barn. Så har det heller med plaster. Og så lærer jeg alltid å spikke fra deg, for eksempel. Sånn. Da kan vi se hvordan det går. Der var den. Ingen garanti på at det går på første forsøk. Da skal den inn her. Hender det må prøve noen ganger, vet du. Bingo! Så trer hun inn på her.
Så har du verdens fineste seljefløyte laget av Aron. Yeah! Nye tips og andre ting som jeg gjorde da jeg var liten, eller Tove gjorde da hun var liten, eller vi fant på når vi ble gamle. Det kommer, vet du. Det er bare å henge med. Takk for at du så på. Kom dere ut og lag fløyte til barna.